Killer Clowns, hva er egentlig det? Halla folkens, og velkommen tilbake til en ny video på min kanal. I dag så skal jeg prate om et tema som overhodet ikke er veldig artig. Dette her er et tema som har strømmet og har gått viral og er overalt på nettet for tiden, og dette her er nemlig Killer Clowns. Killer Clowns, som jeg nettopp sa, hva er det egentlig det er? Hva er det Killer Clowns går ut på? Og så videre, og så videre. Killer Clowns, det er rett og slett folk som kler seg ut som klovner. Dette her startet opprinnelig i The United States, USA og alt det borti der. Hvor det da var sett klovner i gatene og så videre. Det er jo ikke snakk om mange, men i hvert fall det var sett klovner da. Med dress, klovnemaske og et våpen i hånda. De fleste bruker, det er egentlig ikke å ta i å bruke de fleste, for jeg er jo faktisk ikke sikker på det selv. Men mange bruker balltre. Jeg har sett folk med motorsag, kniver, macheter. Og disse her dukker opp hvor som helst. Jeg kan dukke opp i hagene til folk, midt ute i øde i gata, ute i skogen. De dukker opp overalt. So I just got a call from one of my neighbors saying that they saw my house being broken into. I come home and my garage is open. And the lights are on, which is kind of weird. I can't see any lights in my house, so... Oh my god! Klovner, det er ikke bare i The United States. Klovner er også sett i Norge. Yes, det er det, og Killer Clowns er nok ikke like mye av her i Norge, men det har spredt seg til Norge, så det er funnet flere Killer Clowns her i Norge. Det klippet her sånn er et klipp fra VG, hvor det er en person som prater litt rundt dette temaet her. Disse to har kledd seg ut som klovner som har som mål å skremme, jage og spre frykt blant folk. Oh my god! Tirsdag kveld måtte politiet i Romsdal, Bodø og Romerike rykke ut etter skremmende meldinger om klovner i veikanten. Politiet har nå gått ut og bedt folk la klovnemasken ligge igjen på loftet. Og nå har også McDonald's sett seg nødt til å reagere. Og har gitt Ronald McDonald permisjon til det roer seg. Så ja, det er rimelig spooky. Så rett og slett klovner, de finner på mye rart, rett og slett. Klovner har for eksempel, altså klovner har gjort veldig, veldig mye merkelig. De fleste ble egentlig bare chaset av av klovner, som for eksempel det klippet her. Ok. So Patrick and I, we're out here running and swear to fucking God, man, we just saw a clown. Yo, what the f*** are you doing, man? It's 7:30 in the morning. Have you heard about all this shit? People are freaking out about this. Yo, does he have a fucking knife? Yo, Patrick, he has a knife. Dude, what? Og noen, greit nok, det er nok ikke de fleste som gjør dette her, men noen gjør til og med dette her, som du ser klippet nå, det her er rimelig ekstremt. Oh my god! It's so creepy! That is so creepy! It's waving, oh my god! Oh my god! Oh my god! Oh, what the fuck? Oh my god! Jane! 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 Oh my god! Men spørsmålet alle lurer på, hvorfor er disse her klovnene ute? Hva er det de gjør her? Hvorfor går de rundt her? Og jeg så litt innlegg på VG hvor det var noen forskere som forsket litt rundt dette her med Killer Clowns. De hadde en teori slik at Killer Clowns, eller de som kler seg ut som klovner, prøver egentlig bare å gjøre frykten for klovner større, slik at flere folk får frykt for klovner. Det er helt patetisk, men dem sin type teori da, er at de prøver å gjøre frykten for klovner større enn hva den i utgangspunktet var fra før av. Nå skal jeg vise et par klipp, jeg vet ikke hvor mange klipp jeg skal vise, men i hvert fall nå vil det komme et par klipp, for dere kan rett og slett se enten folk som vil chase, eller folk som ser klovner. Og veldig mye rart, så ta en titt på dette her. So we finally made it back to civilization. Oh, I'm getting out of here. Alright, let's just get to the cars. And let's go.
Oh, what the f***? Shit, go! Go, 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 go! Oh, f***! Go, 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 go! Turn that thing on! Come back! Shit, he's got a go, go! No! Go, go, go! Oh, f***! Oh, f***! Oh, f***! Oh, shit! Just stop! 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 What are you doing? Go! Go the other way! What are you doing? Stop! Stop! Oh my god! Stop! Oh, shit! Alright guys, what's going on? This is Kogan the Freaks. Today is Tuesday after school. We're starting that series back up at the Rams and we're coming back down here. What? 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 No way. What? Oh, what? Dude. Oh, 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 oh. Om ikke lenge, om, skal vi se hvor mange dager det er. Om 17 dager, så er det Halloween. Og jeg vil rett og slett bare si nå med en eneste gang. Halloween, det kommer til å bli utrolig ubehagelig, og mest sannsynlig ganske farlig. Dette her sier ikke jeg fordi jeg sier at du må bli hjemme. Du får ikke lov til å gå ut, det har du ikke min tillatelse til. Jo, selvfølgelig får du lov til å dra ut, jeg kan ikke tvinge deg til å bli inne. Men i hvert fall, jeg kommer til å vlogge på Halloween. Jeg kan ikke love at denne vloggen her kommer ut, det kan jeg på ingen omstendigheter love. Men jeg kommer til å vlogge på Halloween. Jeg vet ikke hvor jeg er, om jeg er hos faren min eller moren min. Men jeg håper litt at jeg er hos faren min, fordi da får jeg filmet bedre. Her har man mye større oversikt over stedet her. Altså over hele borgen da, det heter borgen her jeg bor da i Asker. Men jeg oppfordrer jo til alle dere å ikke bli oppe og ute generelt for lenge og for sent. Du vet aldri når en, når en klovn med en kniv kan dukke opp liksom, altså det kan dukke opp når som helst. Og jeg tenker slik at Halloween i USA i år, eller the United States generelt, kommer til å... det kommer til å bli helt ekstremt. Jeg er sverget på at det kommer til å være masse videoer ute på YouTube og VG og hele pakka over at Halloween i the US ikke var så veldig trivelig. Der tenker jeg det kommer til å være masse folk som kommer til å kle seg ut som klovner, og så videre og så videre. Så jeg er glad jeg bor i Norge, som ikke er et like utsatt sted som de der. Den første tingen i Norge jeg hørte om Killer Clowns var i Bodø. Simen Aka Supercliff sendte meg en liten melding, hvor han sendte da bildet av, ja, bildet kommer opp et eller annet på skjermen nå, eller et eller annet sted på skjermen nå. Og der er det en fyr, skal vi se hva jeg kan se selv, her er det en fyr som står med en paraply i hånda. Og denne kloven her sånn, ble jo uttalt slik at han var, en fyr med, var det øks det var? Jeg husker ikke hva det var for noe. Den ble i hvert fall omtalt i å ha et mye farligere våpen enn en paraply og en kjetting-ingenting. Det ble de omtalt, det var han og en til. De gjorde jo akkurat som Snurre USA, de chaset jo folk, de chaset noen. Og de ble ringt til politiet til, og de angret jo veldig etterpå. De ble jo veldig inspirert, som det stod i artiklen, av dette her greiene i USA blant annet. Så de angrer veldig på det nå, og de har jo lært at det skal de ikke gjøre igjen, så det er veldig, veldig bra. Uansett, jeg håper ikke jeg skremte deg denne videoen. Ikke vær engstelig for den 31. Altså, Halloween, ikke vær engstelig for den dagen, bare tenk, ha i hodet ditt at pass på rundt deg. Greit nok, det er jo folk med, folk kommer sikkert til å kle seg som klovner, det gjør dem nok sikkert til vanlig også. Men bare pass på at de ikke har liksom en drapsvåpen i hånda, sånn. Altså, det har de ikke pedd å være før. Ingen har gått rundt til dør og dør med drapsvåpen i hånda. Da hadde det vært en lekeøks, og det ser man jo, ikke sant? Man ser jo om en kniv er ekte eller ikke. Altså, ja. Om det er lekekniv eller vanlig kniv, ikke sant? Så i hvert fall, just keep in mind. Som sagt, da håper jeg ikke det skremte deg i videoen. Det var ikke det som var poenget med den. Jeg bare ha det in your mind. Beklager så mye, men jeg vil bare da først si da, eller ikke først, men det er i hvert fall at strekningen kom dessverre ikke denne uka her.
Jeg følte for at dette temaet her som var litt viktigere å prate om enn stekningen, og den videoen som kom ut på tirsdag, den skulle jo egentlig komme ut i dag. Men jeg tenkte at jeg bare klarte ikke å vente, for jeg var så fornøyd med redigeringen der, så jeg ville bare se tilbakemeldingen deres så fort som overhodet mulig, så jeg vet om jeg vil se sånn redigering. Jeg fikk bare en påpekning av Benjamin Spiller som sier at det var litt for mye zooming ut og inn. Men altså, jeg vet ikke helt det. Jeg synes egentlig det er greit det. Jeg synes egentlig videoen blir morsom når den er sånn. Så greit nok, jeg tar til tipset. Men jeg kommer til å fortsette å redigere slik. Kanskje ikke like mye kamera opp og ned, men da må jeg være flink til det. Eller da må jeg huske på når jeg filmer. For det er jo når jeg filmer, jeg legger grunnlaget til hvordan redigeringen kommer til å bli, ikke sant? Så må jeg bare ikke være sånn morsom, eller jeg vet ikke hva jeg er morsom, men i hvert fall være sånn da, hele tiden som jeg var i den der zøppe-videoen. Så i hvert fall, tusen takk for at du så på videoen, det betyr utrolig mye. Er du ny, så gjerne abonner på kanalen, lik videoen om du synes dette var nyttig informasjon, om den informasjonen her hjalp deg på noen som helst måte, eller om du ble overrasket, eller hva som helst, lik videoen i hvert fall. Kommenter, sa jeg det, om jeg ikke sa det. Kommenter hva du tenker om klovnesituasjonen. Det er veldig skummelt, og jeg selv kjenner at jeg er veldig nervøs om kveldene faktisk når jeg er ute. Ikke fordi jeg er redd for klovn generelt, men å bli løpt etter av en fyr i maske med drapsvåpen i hånda. Det er ikke en ting jeg sitter og tenker på at det har jeg veldig lyst til å oppleve. Nei, det har jeg ikke veldig lyst til å oppleve. Så i hvert fall, keep in mind, vi snakkes. Ha en fin dag videre. Ha det.